At vi kan tilbringe påsken sammen. Hva sier dere? Litt musikk? Ja! Hvis det går bra, sier jeg! Ja! At vi på ditt i vei, så tvinger jeg seg nå. At jeg har en følelse. At det kommer til å gå bra med meg og deg. Med meg og deg, ja, med meg og deg. Da fast telefon var det vi knyttet oss sammen med. Så kanskje vi kan dra tilbake for å føle selv. Gjenoppleve stemningen og spenningen en lørdagskveld. Da vi slek på drinken eller løp på skinnene. Med flasker opp I sokker sånn at ingen hørte klirrene. Du har det